Ok, der gikk faktisk ene tårnet mitt ned. Det er jo 1200 HP igjen. Hallo folkens, og velkommen til en ny video her på kanalen. Og i dag så skal jeg spille på Smurf-accounten min, som er da level 6. Sitter på 2393 trofeer, og målet med kontoen er å nå Jungle Arena som level 6. Jeg fikk også en supermagisk kiste i går, og jeg bare, wow, første supermagisk kista. Og jeg håper det er par miner, for det er det jeg trenger til battledekket mitt. Og folkens, tusen hjertelig takk for alle likes jeg får, og de som subscriber. Det viser bare at det er Clash Royale Norge. Vi står sammen og slenger inn likes på alle Clash Royale YouTuberne. Det er helt rått, fortsett med det. Klarer vi 1000 likes i dag, det hadde vært fantastisk. Og jeg setter utrolig stor pris på det, folkens. Ok, så battledekket jeg har nå er akkurat en Electro Wizard. Level 4 Mirror via Tombstone, Fireball, Furnace, Zap, Goblin Barrel og Prince. Og de folka jeg møter nå er liksom level 9, level 10. De er gjerne 3 eller 4 leveler høyere enn meg, og det begynner å bli ekstremt vanskelig. Men utfordring er noe vi virkelig trenger alle sammen. Det er alltid gøy med en liten sånn utfordring, og det er det jeg skal gjøre med den serien her. Ok, da kjører vi på. Jeg har jo ikke nok gems til å åpne supermagiske kista, så vi kommer bare til å vente til kista er klar for åpning. Men vi har jo en free chest. Hva er det vi har inni her? Gold, Bomb Tower, vi har Royal Giant. Ok, vi går inn. Let's go! Og hva slags battledeck er det dere bruker, folkens? Legg det i kommentarfeltet nede for videoen. Hva slags battledeck er din favoritt? Ok, da kjører vi på Furnace. Vi starter med Furnace. Altså, dette er det illeste på norsk. Jeg har da kontoen noen ganger på norsk og noen ganger på engelsk. Jeg bytter litt sånn av og til. Wow! Infernal Dragon! Nei. Nei, det er ikke lov, ass. Wow. Ok. Ok, level 2. Inferno Dragon. Oi, oi, oi. Jeg kommer til å slite utrolig mye, men dette blir gøy. Dette blir gøy. Ok, vi kjører på med Prins. Det er liksom planen akkurat nå, så følger vi opp med Goblin Barrel når vi når liksom tårnet. Ok. Fint. Oi. Oi, jeg får ikke lagt ut noe, altså. Oi. Han mistet faktisk en god del minions der. Slenger ned Electro Wizard. Får håpe at vi får inn noe damage på høyre tårn der. Electro Wizarden er jo faktisk veldig, veldig nice til å gjøre litt damage på tårnet. Kanskje vi skal slenge ut en Electro Wizard tail og se om vi får inn litt mer damage. Ok, der kom det Baby Dragon helt i orden. Det skal vi nok klare å håndtere. Oi, Lava Hound. Jeg har ikke noe air defense i det hele tatt, så dette kan bli litt sånn smånasty. Oi, oi, oi. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med... Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med... Lava Hounden, men vi kaster Fireball. Vi har liksom ikke... Jeg har ikke noe som kan knuse Lava Hounden. Men vi venter til Lava Hounden daver, og så slenger vi ned Electro Wizard når de pupsa popper opp. Sånn! Vi tar hånd om disse pupsa fra Lava Hounden. Det er det de heter, de små... Ildhundene. Der ja, der fikk vi faktisk ned første tårnet. Duden er level 10, og han dør faktisk. Altså, nå skjønner jeg ingenting, altså. Det er jo... Det her bør egentlig være ekstremt umulig. Altså, det her bør være umulig. Vi slenger ut den tombstone. Fireball er kanskje noe vi bør... Oi, vi må ha fireball til. En til. Boom! Ok, så to fireballs. Litt mye elixirkost for å få ned liksom Lava Hounden og det som var bak der. Men vi prøver liksom med Prince. Og så vet jeg ikke. Electro Wizard kanskje. Ja da, kan funke det her. Kan være mulig. Vi har jo Zap. Ok, og hvorfor popper han liksom en Lava Hound til? Får vi liksom distrahert Lava Hounden. Ok, der gikk faktisk ene tårnet mitt ned. Det er jo 1200 HP igjen på hovedtårnet der. Kan jo prøve med å få ned liksom... Oi, hella. Oi, oi, oi. Gud, den går jo helt crazy. Oi. Oi. Nei. Nei, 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 nei. Nei. Det her... Åh! Det var seriøst close. Jeg mangler faktisk en fireball til.
Jeg skulle ha brukt det til å beskytte meg med, men det gjorde jeg ikke. Jeg trodde prinsen min skulle klare å stabbe ned det tårnet litt fortere og gjøre litt mer damage. Første battlen tappte jeg. Vi prøver en battle til. Vi mister aldri håpet. Clash Royale trenger faktisk mye tålmodighet når du spiller. Ok, level 8. Det bør gå en level 8. Ok, da begynner vi med Furnace. Skikkelig uflaks, altså. 100 HP igjen. Hva er det som skjer, liksom? Ok, skjenger det Electro Wizard. Level 8 Elite Barbarians. Det er ganske nasty. Men ser ut som vi får ned duden. Slenger ut Goblin Barrel. Og spørsmålet er om han har sap eller ikke. Jo da, han har sap. Og det betyr at vi kommer til å putte ned en ny Goblin Barrel der oppe. For nå har han faktisk ingenting til å defende med det hele tatt. Eller jo, han har faktisk Fire Spirits. What's up, bro? Ok. Ok, vi fikk ned dragen. Og Lakai, Megalakaien. Og jeg vil si at jeg leder det her. Han har jo så mye mer håp enn det jeg har etterpå tårnet mitt. Slenger det Electro Reserve. Prøver liksom å få stoppet de der Elite Barbarians. De dreper i Tombstone bare så fort som fy, ikke sant? Ok, der ja. Og da prøver vi igjen med Goblin Barrel. Jeg vet ikke om dette kommer til å funke eller ikke. Men han har nok zap. Ok. Nei. Ja, ok. Ja, men det er helt i orden da. Da slenger vi ut en barrel til. Har han zap nå? Oi. Å nei. Nå mister jeg tårnet. Nå mister jeg tårnet mitt. Tror jeg. Eller gjør jeg det? Nei, faktisk ikke. Tårnet hans er nede, men jeg vil si at dette tårnet der på venstre side kommer til å bli borte. Så spørsmålet er nå, hva skal jeg gjøre? Furnace og prins kan jo være en ganske bra kombo. Vi prøver på Tombstone. Ja, det ser ut som vi gjør litt sånn småskade nå. Håper ikke barbaren klarer å få ned. Nei, det gjorde han ikke. Det blir litt småvanskelig, altså. Vi vender til 10 eliksir, og så går vi... Nei, nei, nei. Og der er det Inferno Tower, vet du. Vi skjenger en prins. Jo da! Electro Wizard tok seg av... Ok. Ok, vi tuller ikke, da. Da kjører vi med dobbelt prins. Litt småskeptisk for han duden her nå. Jeg tror ikke det her er mulig for han, altså. Eller er det det? Oh, nei, han tok ned faktisk begge prinsene mine, nesten. Jo, det gjorde han. 11, 10, oi, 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 oi. Kom igjen, prins. Bare stabne, bare gjør whatever. Ok, da slenger vi en prins. Prøver liksom å gjøre litt sånn nasty skade. Ja da, vi får ned liksom. Ja da, dette ser lyst ut. Ser lyst ut. Et sekund igjen. Jeg er varm i trøya. Skikkelig varm i trøya. Oi, oi, oi. Ok, vi tar en ny kamp. 2394 trofeer. Vi tar en ny kamp. Da ser vi hva vi møter. Åh, det plager meg at han der i level 10-eren overlevde faktisk. Jeg gjorde en liten feil der. Møter vi noen motstandere nå? Searching for opponent der, ja. Fantastisk. Nå er jeg klar. Nå er jeg veldig, veldig klar. Men vi prøver oss på Electro Wizard. Jeg tror det er liksom planen akkurat nå. Jep. Ok. Spear Goblins. Ja da, ja da. Dette går bra. Level 10 Spear Goblins. Det kan gjøre ganske mye skade. Men vi slenger ut. Åh nei! Der feila Electro Wizarden min. Der feila han. Oi, oi, oi. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre nå. Men vi prøver Zap. Til og med Goblins har overlevd Zap, liksom. Det er sjukt. Det er ganske sjukt. Men jeg håper prinsen klarer å gjøre noe skade. Med en level 2 Electro Wizard bak der. Kan være mulig at vi får til et eller annet nå, altså. Så jeg har lyst til... jo da, gjør litt skade. Level 2 Electro Wizard gjør... altså, de tuller ikke, da. Ok. Hva er planen? Slenger til Electro Wizard, prøver å stoppe ridderen litt grann. Klarer vi å stoppe ridderen? Jo da, det gjør vi. Slenger ut Goblin Barrel. Kan det vi slenger ut to Goblin Barrels? Wow, ok. Ok, da slenger vi ut Fireball.
Og så zapper vi goblinsa. Nei, nei, nei. Dette kan bli skummelt. Dette kan bli virkelig skummelt, altså. Ok. Prins, da. Vi har snart dobbelt eliksir, men jeg føler ikke at jeg kom meg inn, altså. Kanskje jeg må skifte battle deck? Men da går jeg opp i level, da, som level 7. Kanskje jeg må gjøre det, da. Jeg merker at jeg sliter ekstremt mye. Electro Wizard ut. Ok, det var fint. Det var fint. Nå fighter hun faktisk prinsen min. Med... Nei. Å nei. Stopp, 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 stopp. Drep Valkyrien, da. Slutt og tull. Nei, det her kan bli ganske nasty, folkens. Vi får inn fireball. Prøver liksom å få inn... Ok. Nei, der mistet jeg tårnet mitt. 30 sekunder igjen. 30 sekunder igjen. Jeg vet ikke om det kommer til å være mulig å få ned duden, men jeg prøver så godt jeg kan. Altså, der kommer de barbarer inn. Jeg har faktisk ikke noe av eliksir for å kunne ta ned liksom de barbarensa. Så det her ser ikke lyst ut. Utifra tre kamper, så har jeg tapt to kamper i dag. Det betyr at jeg må ta en liten pause og rone litt. Og så kjører vi i gang i morgen igjen, eller om to dager. For å se om jeg virkelig klarer å klatre. Jeg må virkelig tenke meg om hva slags battle deck jeg bør bruke. Men kom gjerne med forslag, folkens, om dere har bra battle deck. Jeg tror løsningen er faktisk å få miner, og da går alt kjempebra. Men tusen hjertelig takk for all støtte, Clash Royale Norge. Det er helt fantastisk å være YouTuber i Norge, og det føles... Ja, det gjør det. Det er ett ord, og det er fantastisk. Tusen takk, så ses vi neste gang. Ha det godt, da.